King of Kings! I dag skal vi snakke om det så mye krig. Hvem tror du det krig? Tror du det normalt at det skal være krig? Nei, det ikke normalt. Det en unormal tilstand som verden har vendt seg til. Den fordi det krig i det indre, så blir det krig i det ytre. Det ikke verre. Så i det øyeblikket min innsikt, visdom forstås, du ditt ukjente jeg synliggjort som lever bak en mur. Når mennesker forstår dette, vil alle murer falle. Ergo det noe i det ytre du skal forstå. Når det forstått, så vil alle murer falle, krig vil bli borte, og verden vil begynne å bevege seg i riktig retning. Men først så må da profetstriden på plass, og der jeg, slik jeg har formidlet, den rette veileviser og veileder og kaptein på skipet. Alle i samme båten. Så det som at mot deg, motkraft, fordi du bedriver en motstandskamp mot ditt ukjente jeg, og dermed meg, i din offerbevissthet som etablert. Og minus mot deg må stå. Det må stå. Det frukten av din tro de 7-14 årene som prøver å korrigere deg. Helsa di, den sier alltid ifra. Har du problemer med rygg, med nakke, hode, så gjør du motstand. Ryggen, du kjører for hardt fram. Ryggen forståelsen av barndommen. Nakken du kjører for hardt fram. Hodet eventuelt hvis man gjør motstand. Og husk, minus mot deg må stå. Vi bærer for hverandre hele tiden. I din tro, det blir som du tror, kom i orden i forhold til troen din. Alle må begynne med seg selv først. Hvis du opplever å bli utestengt, så det fordi du utestenger og stenger ute, og tror på det mot ditt ukjente jeg. Du bruker pekefingeren, du stenger meg ute, eller jeg driver noen på flukt, jeg på flukt, fordi du driver ditt ukjente jeg på flukt. Du kan kun få det imot deg som du gjør i ditt bevissthetsnivå, som omgitt 24/7 hele døgnet, 365 dager i året. Det ingen flukt fra det for noen, uansett hvor på kloden du bor. Så det gjelder å komme i orden så fort som mulig i forhold til ditt ukjente jeg. Trakasserer noen mot deg fordi du og de tror på å trakassere mot det ukjente jeg i sin tro. Håner fordi du tror, og håner, du håner, det fordi du håner mot det ukjente jeg i din tro og de du tror på. Putt inn ordet, det nøyaktig det samme du selv gjør. Det bare et speilhus, et kaleidoskop, med en evig surdeig, en evig runddans, som jeg forklarer deg hvordan du skal komme deg ut av, og det bare én vei ut. Du gjør også bare én feil. Det at ikke du inkluderer denne mannen som sier jeg King of Kings. Et av mine tidligere har vært som Jesus, og jeg tilbake for å få orden på troen, orden på kristendommen, og stol på meg. Det jeg sier sannheten, og slik det, og vil alltid være. Hvis du fraskilt, så det fordi du lever adskilt i din tro i forhold til ditt ukjente jeg. Aborterer fordi du tror på å drepe ditt ukjente jeg, stenger du ute fra jorden, sånn som de kristne gjør selv. De stenger ute, og de vil få abort mot seg. De dreper, fordi de dreper, og de får organisert kriminalitet, fordi de driver med organisert kriminalitet mot sitt ukjente jeg. De kristne stenger jo sin egen leder ute i et ikke-eksisterende himmelrike, og korsfester sin egen leder hver eneste dag i den rådende offerbevissthet, fremfor å gå over i ansvarsbevissthet, som jeg formidler her. Yes! Ensom, klager du på det fordi fordi du tror på og lar det ukjente jeg forbli i ensomhet. Blir du oversett, du overser det ukjente jeg, du ulykkelig, det fordi du tror på at det ukjente tror på og lar det ukjente jeg være ulykkelig i din tro. Knallharde prøvelse mot deg fordi du tror på at det ukjente jeg skal ha knallharde prøver. På hvilken måte begår du knallharde prøvelse mot ditt ukjente jeg? Likegyldighet, hvis du rammes av det, rammes du av mobbing, det fordi du tror på å mobbe mot ditt ukjente jeg. Tror på å være likegyldig mot ditt ukjente jeg. Alt du rammes av, alkoholisme, fattig, fordi du da tror på en fattig tro mot det ukjente jeg.
Narkotika, alkoholisme, fordi du tror på en avhengighet i forhold til det ukjente jeg. En rus og avhengighet, en flukt i forhold til det ukjente jeg. Og minus mot må stå. For de rettroende kristne så må alt de peker på stå. Du må stå, du er frukten som viser de hvor de styrer. Og du står der fordi du tror på de. Så det er bare å endre troen din. Skift første rekka di. Skift kaptein. Skift alt. Så blir du frisk. Alt blir bedre og bedre. Dag for dag. Du må bare rense ut gamle holdninger. Gamle ting du sto for 7-14 år tilbake i tid, som du nå må snu, og stole på det jeg forteller deg. For du blir fanget av de som peker på deg også. For de må ha deg å peke på, og alt i den sytre blir bare verre. Vi bærer for hverandre. Diskriminering, opplever du det, så er det fordi du tror på å diskriminere mot det ukjente jeg. Arbeidsledig i så fall, så er det fordi du tror på å drive, og tvinger det ukjente jeg til å være arbeidsledig i den troen de driver med i dag. Krig fordi du tror på å drive krig mot ditt ukjente jeg. Terror fordi du tror på å drive terror mot ditt ukjente jeg. Organisert kriminalitet fordi du tror på å drive med organisert kriminalitet mot ditt ukjente jeg. Så hva er vitsen? Det er jo bare en surdeig med endeløse speil, hvor regjeringen av disse kurerer symptomer. De skaper arbeidsplasser av symptomer. Det er jo årsak-virkning man må gå til, og da må man lytte til det jeg snakker om nå. Det er årsak-virkning. Du kan ikke fortsette å kurere symptomer bare for å skape meningsløse, tomme arbeidsplasser. Det er bare tull, du løser ingenting, og alt blir bare verre, køene, kriminalitet, alt, fordi de begår organisert kriminalitet i sin tro mot meg og sitt ukjente jeg. Og de har kreert en offerbevissthet hvor alt de gjør mot meg vil de få mot seg selv først. Hele tiden. 24/7. 24/7 hver dag. 365 grader i året. Øyeblikkelig sånn. Hva er da vitsen? Jeg veileder deg, jeg forteller deg, jeg loser deg inn i riktig innsikt og visdom. Stol på det. Meg kan du stole på. Jeg kan fortelle deg veien fram til indre ro, lykke og snu minus til pluss. Jeg har gått de fleste portene og veiene selv, har førstehånds innsikt og vet hva som fungerer. Og jeg presenterer den eneste endringsledelsen som fungerer, fordi alt i det ytre er hva du gjør mot ditt ukjente jeg. All annen endringsledelse, glem det! Glem det, det fungerer ikke. Det er bare et kaleidoskop av samme gamle surdeigen i et litt annet bilde for å tjene penger. Stol på meg! Latterliggjøring, hvis du blir latterliggjort fordi du latterliggjør ditt ukjente jeg. Stenger du ute det ukjente jeg, du blir stengt ute selv. Hva er vitsen? Ignorerer du, blir du ignorert selv. Hva er vitsen? Fordi du tror på å ignorere, fordi du tror på å latterliggjøre. Det du tror, det blir som du tror. Hei! Sykdom, kroniske tilstander, for noe sludder og vås. Kroppen er selvhelbredende. I så fall så er den første rekka du tror på, de som skaper frukten i det ytre, som en konsekvens av den troen, skapes da disse sykdommene. Ingenting er kronisk. All energi er i bevegelse hele tiden. Ingenting er kronisk. Det er helt umulig. Energi kan bare forandre seg. Det kan ikke stå stille. Men hvis konflikten vedvarer, så øker trykket i familien, i nasjonen og for personen. Du må løse og finne ut av hvordan du skal løse ting fra minus til pluss. Det handler om å gå inn i de vanskeligste diskusjonene, de vanskeligste rommene, de vanskeligste samtalene, de vanskeligste tingene utenfor komfortsonene dine. Der ligger friheten. Der ligger friskheten. Men det er ikke penger i friske folk. Det er penger i å skape sykdommer, skape piller, skape krig som skaper ubalanse. Det er penger i frykt. Det er bøtter og spann av penger i mye mer penger enn pille, men å skape selvstendig friske, tenkende mennesker. Og dette har pågått alt for lenge. Alt for lenge. Kroppen er et 100% speil, selvhelbredende, mot sitt ukjente jeg, som ingen har fortalt deg hva er, før jeg gjør det nå. Så i det øyeblikket du forstår dette, og beveger deg i denne retning, så vil du være å hile mange av dine egne ting, og starte med frø, starte en prosess, som du må vanne, fortsette å tenke, og jeg gir deg svarene, jeg gir deg nøklene, så er det opp til deg hva du gjør
med tankene dine og troen din. Sykdom, kroniske tilstander, fordi du og de du tror på er syke på en kronisk måte mot deres ukjente jeg. Og det vil si kristne selv som kronisk stenger ute sin egen leder. Kronisk korsfester sin egen leder hver dag, mens de lærer sine barn til å vente hver på vakt, sier de. Og for noe sludder! Og når de da får servert den personen som sier han har vært et av mine tidligere jeg har vært som Jesus, hva opplever jeg da? En total utestengelse fra de som kaller seg kristne. Total utestengelse. Fordi de heller vil tro på et himmelrike som ikke eksisterer. Det er korsfestelse av Jesus, og det er reinkarnasjon som er svaret. Det har vært sånn siden tidenes morgen. Nå må du våkne! Våkn opp! Og ta med deg de rundt deg, og våkne opp og få barna inn på rett spor. Det er jobben din. Hvis man gir frihet før sannhet, så blir det grenseløs spredning. Og kreft blant annet er noe av det som lett kan bli en manifestasjon, en frukt i vårt samfunn. Det er en livsstilssykdom, som hvorfor i all verden skal den være her i et friskt samfunn? Så poenget er jo at det vi driver med skaper denne type frukt. Vi kan se fruktfatet. Det er plast i fisken vår, det er det ene og det andre. Vi styrer altså feil retning. Det er feil vei det vi ledes. Det skal ikke bygges opp en legemiddelindustri som skal tjene seg søkkrike på en ubalanse i mennesker som ikke skal være der. Stans! Stans! Nå! Det er fordi kreft og sånne ting, fordi de bedriver grenseløs spredning og krigføring mot sitt ukjente jeg. Hvis bevisstheten stanser, så er det det eneste du får mot deg, det du gjør mot ukjente jeg, i en eller annen form. Og den troen du har, de du tror på, om det er advokater, hele systemet, alle skal ha mat, alle skal ha noe å gjøre, så drives noe nytt inn i den kverna hele tiden. Så alle kan peke med fingrene sine, 3 fingre tilbake på de selv, og det er det de gjør mot sitt ukjente jeg. Uansett hvem! Uansett hvilken sak du engasjerer deg i! Og alt blir verre. Det blir verre og verre og verre og verre og verre og verre.